jeg har hørt dere har fri hele neste uke, og at du skal reise bort. Hvor det du skal hen? Du, jeg skal til Amsterdam en liten tur. Det fint I Amsterdam da? Ja, jeg håper det. Jeg satser på det, at det litt julemarkeder og litt julestemning. Så, Da ønsker jeg deg en god tur.